Hei, er det deg? Kom litt nærmere. Jeg skal fortelle en gammel historie fra Haugen på Numedalen. Livet på Haugen går sin vante gang, og vi skal nå komme opp på Haugen, der vi skal besøke Asbjørn og Asta, som er i full gang, og klargjøre gården for sommer og høst. Det er ikke mye Asbjørn og Asta har møttet på fremme folk, men i dag skal vi se om de vil litt og tale litt med oss. Ja, da har vi kommet frem, og vi skal spørre Asbjørn og Asta, hvordan er livet her på Haugen ved Numedalen? Hva er det for et spørsmål? Det er jo helt normalt. Ja. Går seg til. Vil du vise oss litt mer av garn? Ja. Når vi nå er ferdige med å grunnlake Basbjørn, så skal Asta hjerte her. Skaff noe mat! Hva er det du jakter på nå, Asta? Jordrotter. Hvis vi går tom for mat, så kan vi alltid slakte Freya der, eller mor til Asta der. Kom dere vekk! I håp om neste års forøkelser i familien og gode avlinger på åkeren, danser Asta og Asbjørn en gammel fruktbarhetsdans som kun hører Numedalslågen til. Og med det takker vi for oss her på NRK, og der ingen skulle tro at noen kunne bo Numedal.